Takk, president. Norsk landbruk må rustes for fremtiden. Vi må ta inn over oss at verden endrer seg, enten vi liker det eller ikke. Jeg liker det ikke. Endring er ganske vanskelig, men for å ta vare på det vi bryr oss aller mest om, så må vi forandre for å bevare. I landbrukspolitikken så betyr det da at vi er nødt til å slutte å leve i en sånn slags bonderomantisk drøm, som egentlig aldri har eksistert andre steder enn i billige kioskromaner. Det betyr at vi er nødt til å ta noen viktige grep i dag for å ruste, være rustet i møte med virkeligheten i morgen. Det betyr egentlig to ting. Det betyr krig, det betyr klima. Klima endrer seg dramatisk. Det rammer landbruket hardt. Vi har blitt kjent med både flom og tørke. Det kommer det bare til å bli mer av. Korona og krigen i Ukraina har gjort beredskap mer aktuelt enn på lenge. Men hvor godt rustet er vi egentlig i møte med disse krisene? Landbruket står i dag for ca. 10% av norske utslipp. Hvis vi ikke endrer politikken, gitt Parisavtalen, så vil det stå for omtrent 75% om ganske få år. Selvforsyningsgraden, den synker jo normalt når Senterpartiet sitter i regjering, fordi de ikke satser på det som skal til for å øke det, altså korn, frukt, grønt. Derfor så ba Stortinget for bare noen få uker siden regjeringen om å satse nettopp på mer plantebasert matproduksjon, fordi det kutter utslipp og øker selvforsyningen. Men med aller første korsvei, jordbruksoppgjøret, når regjeringen faktisk har sjanse til å levere, så snublet statsråden. Han sa det egentlig ganske fint selv til Bondeblad. Dette er et melkeoppgjør, sa han. Det kutter ikke utslipp, det styrker ikke beredskapen. 3/4 av de 30 milliardene som skal overføres til norsk landbruk det neste året, går til kjøtt og melk. Og det er stikk i strid med anbefalingen fra Totalberedskapskommisjonen, fra Riksrevisjonen, fra Klimautvalget, fra Grønn skattekommisjon og selvfølgelig fra salen her. Hvorfor nedprioriterte landbruksministeren igjen økt selvforsyning og utslippskutt i årets jordbruksoppgjør? Statsråd Geir Pollestad. President, når folk går i butikken, så legger de varer i handlevogna si. Jeg er opptatt av at mest mulig av de varene skal være norske, fordi at det er grunnlaget for at vi skal klare å øke selvforsyningen. Så må vi også sørge for at mest mulig av de ressursene som brukes for å produsere denne maten er norske ressurser. Det bidrar til å øke selvforsyningen. Og derfor så er det ikke, som Høyre her virker til å trekke opp, en motsetning mellom en satsing på for eksempel melk. For jeg er opptatt av at norske forbrukere skal få norsk melk, de skal få norsk yoghurt, de skal få norsk ost, produsert på norske ressurser. Norge er et grasland. På samme måte som jeg er opptatt av når de velger kjøtt, så skal de få kjøtt produsert i hele Norge, produsert på norske ressurser. Så det å opprettholde den høye selvforsyningsgraden på ost, kjøtt, melk og så videre, er viktig. Samtidig så har vi peket på at skal vi øke selvforsyning, så er kanskje det aller viktigste grepet, det er å øke kornproduksjonen i Norge. Jeg mener at vårens jordbruksavtale legger til rette for en kraftig forbedring av muligheten til å øke norsk kornproduksjon. Og det at man har gjort det valget i jordbruksforhandlingene er en direkte oppfølging av den inngåtte jordbruksavtalen. I tillegg så er det både når det gjelder frukt og grønt, så har vi jo gjort endringer i tollvernet, som vil være viktig for selvforsyninger på sikt, men vi har også en rekke ordninger som skal stimulere til økt produksjon av norske, for eksempel norske grønnsager og norske bær, som ligger i den inngåtte jordbruksavtalen. Hva skal du holde? Ja, takk, president. Selvfølgelig er det ingen motsetning mellom å satse på kjøtt, melk, selvforsyningsgrad, grønnsaker. Altså, vi kan jo satse mer på alt, så kan man jo si at kanskje vi da får opp selvforsyningsgraden. Utfordringen er jo at regjeringen gjør jo ikke det. 3/4 av jordbruksoppgjøret går til det vi allerede er selvforsynte på, kjøtt og melk. Så hvordan regjeringen skal få opp selvforsyningsgraden når man satser på det vi allerede er selvforsynte på, det forstår jeg ikke helt. Og så sier statsråden at ja, men vi satser litt grann på korn. Og det er riktig, det skal gi statsråden rett i. Litt grann satsing på korn. Men det vi ikke er selvforsynte på, er det vi må bli mer selvforsynte på
for å få opp selvforsyningsgraden. Det er ganske logisk. Vi er litt over 40% selvforsynte. Så skal vi få opp selvforsyningsgraden, så må vi satse på det vi mangler, ikke sant? Og det vi mangler er korn, frukt og grønt. Det satses det ikke på. I tillegg så er det jo ingen grep i dette jordbruksoppgjøret som kutter utslipp, som er det, som er det Stortinget har bedt om, og som alle disse kommisjonene ramset opp i stad har bedt om. Så jeg spør igjen, hva er tiltakene til regjeringen for å kutte utslipp og få opp selvforsyningsgraden? Statsråd Pollestad. President, jeg har liksom til min overraskelse registrert at Høyre ikke forstår at det er viktig at vi sørger for at det er melk og kjøttet som folk helt frivillig legger i handlekorgen sin, at det er viktig for selvforsyningen, at det er produsert på norske ressurser i Norge. Det kommer vi til å holde fast på. Så jeg er helt enig at vi må, altså jeg er jo veldig uenig, først hadde jeg veldig uenig at det er en liten satsing på korn i dette oppgjøret. Det er et kjempegodt jordbruksoppgjør for korn, og som også bidrar til å styrke kornet i de områder der en, kornet konkurrerer med arealet med for eksempel gras. Det styrker kanaliseringspolitikken, bidrar til å ha et landbruk i hele landet. Jeg tror når folk tenker selvforsyning, så tror jeg liksom potet er et kjerneområde. Vi har styrket tollvernet på potet, fordi vi ønsker at mer av potetene som blir spist i Norge skal være produsert i Norge. Det vil gjøre grunnlag for verdiskaping, selvforsyning. Hvem stemmer imot? Høyre. Takk, president. Styrke tollvernet på potet, ja, det er jo det som kommer til å bidra til økt potetmangel, så det er jo for så vidt et interessant anslag, fordi under den regjeringen her så er det enten jordbruksoppgjør, eller så er det bondeopprør. Det er de to alternativene vi har i landbrukspolitikken. Regjeringen har konsekvent ligget egentlig på etterskudd med det meste i landbrukspolitikken, og den stortingsmeldingen vi akkurat har behandlet ble jo lansert som sånn med brask og bram skulle være løsningen på alt. Nå fant du ikke den støtteverken i salen eller på utsida av salen, og jeg noterer meg at statsråden egentlig glatt overså det at han ikke fikk flertall, og han latet som om det nedlaget som fant sted i den saken aldri skjedde, og han la ikke de vedtatte tallene til grunn for forhandlingene i jordbruksoppgjøret. Nå er det ett år igjen av stortingsperioden, så utover å mislykkes med å få flertall for nytt tallgrunnlag og overkjøre norsk demokrati som styreform, uten at pressen for så vidt la spesielt godt merke til det, hva annet har egentlig regjeringen gjort på landbruksfeltet? De har klart å levere bondeopprør, eggmangel, melkemangel, bidrar til potetmangel. Så spørsmålet mitt er da, hvordan kan Stortinget forvente, når kan Stortinget forvente at regjeringen begynner å bry seg om forbrukerne oppi alt det? Statsråd Pollestad. President, jeg blir litt lei meg egentlig å høre på Høyre sin manglende respekt for norske matprodusenter som jobber hardt med å produsere mat hver eneste dag, som er helt avhengige av at vi har gode rammevilkår og at vi har virkemidler som sikrer at vi har et landbruk i hele landet. Når en flåser vekk spørsmålet om tollvern, når vi vet at en av bærebjelkene i landbrukspolitikken er jo nettopp at vi har et velfungerende tollvern. Høyre har alltid kjempet mot det, fordi at det selvsagt er det jo billigere å importere maten. Men denne regjeringen med Senterpartiet og Arbeiderpartiet, vi har et helt annet mål enn det Høyre har for landbrukspolitikken. Og derfor så jobber vi med å styrke de ulike bærebjelkene som er i dette. Og så kan en gjerne gjøre nær av talgrunnlaget. Vi har nettopp gjennomført jordbruksforhandlinger basert på det nye talgrunnlaget. Det har gitt grunnlag for et godt jordbruksoppgjør som vil styrke økonomien i ulike produksjoner. Og det talgrunnlaget og den metoden kommer til å bli brukt i kommende jordbruksoppgjør også. Hva skal du holde? Takk, president. Jeg er ikke sikker på om de som demonstrerte her ute for noen uker siden er enige i det virkelighetsbildet til statsråden. Det var ganske mange som vi i Høyre møtte fra landbruket som var ganske uenige med regjeringen, og regjeringen har ikke lagt stortingsmeldingen, nei, har ikke lagt flertallet i Stortinget til grunn for behandling av jordbruksoppgjøret. Regjeringen har lagt til grunn tallene som ikke ble vedtatt i salen her. Men til spørsmålet jeg stilte, altså vi har nesten potetmangel, vi har hatt melkemangel, det er dårlig konkurranse i meierisektoren, vi har eggmangel, vi har markedsregulering som ikke fungerer, vi har jordbruksopprør på utsiden av salen her, vi har forbrukere som får dyrere mat, det er dårligere konkurranse i dagligvaresektoren. Hva er det regjeringen egentlig har gjort da for å sette forbrukeren i sentrum når vi diskuterer landbrukspolitikk? Hvilke grep er det regjeringen har tatt for å svare på de utfordringene som forbrukerne møter når de går inn i butikken i dag og legge mat i den handlekurven som statsråden snakker om? Statsråd Pollestad. President, i Europa har det vært store bondedemonstrasjoner. De har sitt opprør, eller sitt grunnlag, i nettopp en politikk som kan minne den politikken som Høyre tar til ordet for, en svag politikk.
Det handler om at en har gjennomført klimakrav på tvers av næringen. Her jobber vi sammen med næringen, har en klimaavtale med jordbruket, som gjør at vi jobber sammen for å nå målet. Og det var ingen demonstranter som sto og ropte på mer på svagere tollvern. Det var ingen demonstranter som sto og ropte på kutt i jordbruksoppgjøret. Det var ingen demonstranter som ropte på høyre politikk. De ønskte at de ville ha mer av den politikken som Senterpartiet og Arbeiderpartiet står for. Derfor har vi nå inngått en jordbruksavtale der vi er foran skjema med et mål om å tette inntektsgap mellom bønder og andre grupper innen 2027. Det er svært viktig, og det vil legge et godt grunnlag både for å styrke bondens økonomi og øke selvforsyninger i kommende år. Bestående. Takk, president. Her kom det jo ganske mye tom retorikk og ikke noe svar på noen av spørsmålene, men det er for så vidt greit. Høyres politikk er jo ikke sånn statsråden beskriver. Høyres politikk på landbruksfeltet, det handler om å ruste landbruket for fremtiden. Det handler om å satse på teknologi, det handler om å kutte utslipp, og det handler om å få opp selvforsyningsgraden. Og jeg synes jo det er ganske interessant når vi for noen uker siden satt og forhandlet sammen, og vi var enige om veien videre. Og når statsråden da står her i dag og sier det at Høyres politikk er ekstremt langt unna det regjeringen kan gå for, og kommer til å føre til kjempedemonstrasjoner, det er jo veldig interessant, all den tid vi var enige om veien videre for veldig kort tid siden. Men det jeg lurer på, når vi snakker om selvforsyningsgrad, når vi snakker om utslippskutt, så er det veldig kort vei for statsråden til å koble det til demonstrasjoner i utlandet. Betyr det at regjeringen ikke ønsker utslippskutt i sektoren, og ikke ønsker å øke selvforsyningsgraden gjennom å satse på mer planteproduksjon, sånn Høyre ønsker? Statsråd Pollestad. President, det er krevende å svare på spørsmålene når de blir bygd på så mye rare påstander. Og det har ikke, det har aldri vært en enighet mellom Senterpartiet og Høyre om veien videre for norsk landbrukspolitikk. Vi er uenige om samvirkene sin rolle. Vi er uenige om tollvernet. Vi er uenige i nivået på jordbruksstøtten. Vi er stort sett uenige om det meste. Vi er uenige om Norge skal bli medlem av EU eller ikke. Men jordbruksavtalen, den legger til grunn den inngåtte klimaavtalen med jordbruket. Og selvsagt er det et mål om å kutte utslippet fra jordbruket. Men vi skal gjøre det på en måte som opprettholder selvforsyninger. Det med å måle utslipp per produsert enhet, det å flytte produksjonen fra Norge og til utlandet, det betrakter vi ikke som kutt i utslipp, det er kun å flytte utslipp. Så vi skal ta de grepene som trengs for at vi også i fremtiden skal ha høy selvforsyning og høyere selvforsyning, og vi skal greie å opprettholde et landbruk i hele landet.